Hallo, velkommen tilbake til en ny episode av Octodad, som nå bare er Octo. Og det er blitt helt nye kontroller, tydeligvis. Shit. I gotta be a octopussy. Han er dritrask, jo. Shit, han må ra igjen. Han tok meg igjen. Jeg døde. Kan man styre opp og ned og sånn? Ok, jeg bare styrer sånn, ja. Ja, ok, jeg skjønner. Shit, der var stressende. Kom igjen, Octodad! Kom igjen, Octodad! Han kommer jo etter meg her, jo! Hæ? Hvor er vi nå? I won't die today, motherfucker. Åh, der er den dumme breiflabben nå. Den var dritsvær, jo. Ok. I think I'm safe now. La oss bare svømme litt forsiktig rundt i akarma her. Se etter og dama mi, som jeg ikke husker navnet på. Jeg tror ikke det. Nå ble Octo der helt annerledes spill. Plutselig ble det bare Octo. Uten noe dad. Charge! Charge! Jeg klarte den. Charge! Charge! Nei. Charge. Charge. Fuck, det er vanskelig. Han går oppe nå, ja. Ok. Nå. Nei. Dritt. Der. Speed. Ja, vi grønn. Hva nå? Sikker på at vi ikke skulle? Ja, vi prøver her. Oh, nailed it. Octodad, det er egentlig badass, ass. Ble jeg nettopp redd av en delfin? Ja. Jeg ble redd av en delfin. Delfiner! De er søte, da. Tydeligvis mye raskere meg. Drittdelfin. Hvor stort er det akvarium her? Det var ikke lite, nei. Nei, det var ganske stort. Ja. Hvorfor spiste ikke haien de andre? Kids, har du sett din far? Det er nesten åpningstid. Hvor kunne han være? Nei, jeg så ham gå i en weird dør. Another mystery. We'll wait as long as we can. Excuse me, ma'am? It's that weirdo! I have bad news about your husband. Don't trust him! Have we met? Wait. What's here now? I've seen you. Are you an old friend of my husband's? No. What can you tell me about him? Everything! You must come with me to cafeteria! Come on, Stacy. What? Wait! Aww. Stalker Octodad. Ok, it's on. It's fucking on. Bitch. Dette skal jeg klare. Ok, gjennom klokken. Her er vi. Nakne. Ok, ok. Kanskje vi skal gjennom denne døra her? Det gir mening. Ok, vi må finne noe klær. Something fishy is going on. Jeg ligger bare her imens. Det er ikke noe gøy. Slutt! Spata meg! Dritt! Jeg klarer det nå.
Shit. I swear I saw something moving over there. Nei, jeg er kanskje midt i spotlighten hans. Not good. Something fishy is going on. Det kan du bare være sikker på. Kom igjen, kom deg under. Der skjer. Åh, det var vanskelig. Get past the biologist. Det tror jeg vi har gjort. Nei. Shark tank. This supersized tank has over 20 species of colorful reef fish, including anglerfish. And groupers. It also contains the largest captive specimen of a giant hammer shark. Nei, jeg orker ikke å lese igjen her også. I saw an octopus zooming around the tanks earlier. You're hallucinating. There hasn't been an octopus in this place since the incident. Ikke sant, ikke sant. I'm an octopus, bitches! Get me out of here! Det gikk ikke. Ok. Hva nå? Get to the cafeteria. Hvor jeg kaffeterer meg? Inn her, kanskje? Inn kaffeterer meg, det var inngangen, kanskje? Ja, det er det. Fuck. Og så står den alt for fort. Det står den alt for fort. Alt for fort. Aldri rundt. Ok, jeg tar noen troller her. Det er ikke det. Det hjelper ikke. Nei, ok, men da skjønner jeg virkelig ikke hva jeg skal gjøre her. Stop me, bitches. Nei, det er umulig å komme seg forbi de, så... Nei, da slutter. Slutter spillet her. One day we will teach people to respect the aquatic world. Oh yeah, okay, I see. Ikke skyve den, ikke skyve den. Kom igjen, jeg må inn på ladies. Inn på the ladies room. Åh, jeg klarte det, jeg klarte det. Gjennom her, kanskje? Han bare går igjennom. Ja, det er kult. You hear something coming from the break room? Eh, it's probably just Joe. Det er en piraya her. Sound an alarm. Hvordan gjør man det? Ja, jeg må sette på brannalarmen, kanskje. Det er en av meg jeg mangler å sette på, det er ikke den. Sånn. Ok, det har satt vi på alle. Ok, dette er ridiculous. Joe, let's go in there and make sure he's all right. Leave the break room, ja. Så gjør man det, ja. Det er bare en dør, og den er låst. Ja, jeg håper hvor jeg kommer fra, da. De er verdens tregeste mennesker til å komme inn for å sjekke om alt er ok, ass. Men ja, det gjør ikke noe. For jeg er verdens tregeste person til å komme meg og gjemme meg nå, så ja. Kom igjen! Nei. Holy shrimp! Fuck yeah! Ok, la oss komme oss ut herfra. Så må vi inn i kafeteriaen på en måte. Unbelievable. He makes this huge mess, then splits. Hey, give Joe a break. He probably had to get home to his wife and kids.
Nei, Shark Token. Amazon Arcade Cafeteria er over der. Jeg må komme meg gjennom den luka der borte. Det er veldig mye å gjemme seg bak. Ok, dette her... Oh shit. Ok, dette her kommer til å bli litt vanskelig. Do you hear that? Sounds like fish slapping against the floor. Jævla idioten. Kom igjen, du er ut på dette her nå, Ludvig. Du klarer å komme deg på den stigen, da. Kom igjen, du klarer å... Ja, du klarer det. Vi må vente for de andre å move. Jeg håper at noe skjer til denne gigantiske pain av glass. Ok, der. Det er så vanskelig å komme seg opp. Han bare... Pulser meg, bare slapp en dritten og så sånn på meg. Hvorfor? Eller, det har fortsatt alltid vært vanskelig, men nå er det ekstremt vanskelig. Yo, dude, what's up? Hva er egentlig så farlig med at det er en blekksprut? Hva er egentlig så farlig med det? Jeg skjønner det ikke. Blekkspruten må få lov til å være på jorda di også. Selv om de er stygge. I wish the Amazon Arcade was more educational. Well, I wish I didn't have to answer, how do fish breathe a million times a day? How do fish breathe? I'm going to throw you in the shark tank. Hvorfor bare plutselig spotter meg? Jeg skjønner ikke. Det begynner å bli veldig vanskelig også. Jeg må klare det her da. Jeg må klare det. Det kan jeg ikke bare gi opp nå. Det er... Jeg merker at jeg begynner å bli veldig stille. Nå som jeg prøver å konsentrere meg om å komme videre. Det er dritvanskelig, ass. Jeg sitter fast. Jeg skyter først, kom igjen! Der. Skal jeg det hele tatt opp her? Det må jo være en grunn til at den stigen er her, da. Ja, det spillet her, altså. Det er dritvanskelig. Helt umulig nå. Men jeg må komme over dit, merker jeg. Kanskje ikke. Kanskje det er her vi skal. Ja, det må være her vi skal, da. Cafeteria chef was screaming at everyone to leave. He is a strange, strange man. Yes. Have you ever tried asking him for pineapple? Okay. It looks like there's some increased algae growth. Let's give me that eye. My biologist sense is tingling. My biologist sense is tingling. Spider sense. We'll have to order more card. Careful with that tech. Oh, jeez, sorry. Help, I'm wet. What? Go get me a towel. Det var sykt vanskelig. Kom igjen! Hva skal jeg nå? Hva drittspill? Jeg hater spill her nå. Det er for vanskelig. Jeg er blekksprut pappa. Jo! Jeg kom meg igjennom, men hva nå? Jeg må ha den der. Nei. Det er hodet. Det er hodet. Vær så snill. Ja, vi tar den da. Sånn, nå kan jeg snike meg litt mer rundt, tror jeg. Kan jeg ikke det? Selv om det fortsatt ser ganske creepy ut. Jeg vet at du er i den tanken et sted, Leafy Sea Dragon. Du kan ikke hide for evig. Jeg vil expose deg, Leafy Sea Dragon. Hva mener du med det? Kommer jeg meg gjennom her? Ja, det gjør jeg. Ok, nå skjer det noe mer. Endelig. Det der var dritvanskelig, ass. Å komme seg forbi der. Jeg bare
prøvde noe, klarte å komme meg gjennom. Vet ikke hva jeg gjorde for noen gang. Hoppet gjennom gamla, fortet meg gjennom. Få se. No, you not get it! He was Octopus! Let me go! That doesn't make any sense. How would he even walk on land? I'll call the police! He just does! I'm not crazy! Clearly. I guess you don't know anything after all. Well then, we're leaving. It's past the kids' bedtimes. You're not leaving until you understand! It's an octopus! It's Dad! Nobody else knew? Octopus! I'm not crazy! Awesome! Just because you're right doesn't mean you're not crazy. This explains so much. You have them beguiled, Octopus. But I still cut you down! Du bomma. Flammable gas. Der var vi alle sammen. Fried octopus coming up! Ok. Just like all time, octopus! Run. Det skal jeg klare. Løp i flammene var kanskje ikke så lurt. Da dør man. Jeg må klare å være oppe her, ja. Jeg må klare å være oppe her. Går ikke der sånn, da. Plutselig bare vrir kameraet seg, så må du styre på en helt annen måte. Det var litt vanskelig, men klarer du sikkert. Hva skjer der, da? Brått så var det bare en ende på bordet, og så der var jeg. Hva? Ja, jeg skal gripe tak i den i taket. Ok, I see. Dette skal vi klare. Kom igjen. You can do this shit. I can do this fucking shit. Jeg må nå den. Jeg når jo ikke opp dit. Jeg prøvde jo. Run like a pony, dad! Jeg har hørt deg, lille drittunge. Hater deg! I got it. Ja, hva nå? Shit. Oh damn, det var vanskelig. Oh yeah. Hva nå? Jeg kommer ikke opp. Det er virkelig noen i dette rommet som kan spotte meg nå. Det er rart. De vet at jeg er en blekksprut nå. De kan ikke spotte meg. Alle i dette rommet vet det. Har du sagt det? Jeg kan ikke faen noe, nei. Ok. I see. Jeg skal klare dette. Et step om gangen her. Det var veldig feil av. Ja. Det var det vel. Unnskyld! Hva skjer nå? Det er den lille katten min. Gå her, kanskje vi skal gå over her. Så litt over. Her. Kom igjen. Du er sterk nok. Kom igjen, Octodad. Å, han ble brent. Ferdig sekvert sprutt. Hva skjer med musikken? Skikkelig dramatisk musikk. Shit. Å, jeg var jo på, og så klarte jeg å falle av. Det var skikkelig dritt. Ok. Det er derfor Octodad kommer for å hjelpe.
Der. Nailed it. Hva enn vi gjorde. Pull down. Der, ja. Ok, nice. Take this. Shove it into those fish's mouths. Hvor ble jeg den, da? Hvor ble jeg den, dritten? Du ser meg, er det så farlig? Jeg kan se deg, jo. Der har vi en. Wow. We got it. Dette blir skikkelig dramatisk nå, altså. Kom igjen. Kom igjen. Til. Kanskje jeg skulle. Nå døde jeg. Hvorfor døde jeg der? Jeg rekker ikke å starte en gang. Ok, jeg må bare dodge. Sånn gjør man det. Han kan tydeligvis ikke se meg, for da blir jeg drept. Noe som er litt... hvor er de der fish-greiene? Jeg ser ingen av de fish-greiene, ja. Hun gjorde det for meg, nice. Ja, hun har alle. Men ja. Han bare dreper meg. Jeg har ikke noen sjans. Han sier jo ikke fra før han dreper meg. Han sier, I see you, akkurat når han ser meg. Så dør jeg. Vil du spise føttene mine? Det var jo rart. Der. We got it. Ja. Den lilla strekken er den når han treffer meg. Ok, jeg vil si. Kast meg den dritten. Ja, de ligger her. Kom igjen, kom igjen. Nei. Jeg må dodge han der dumme kokken inn mellom oss. Det er litt vanskelig. Akkurat det er veldig vanskelig å få tak i de der. Sånn, tar man seg god tid. Kanskje det. Ah, ja, der har vi den. Ok. I got it. Jeg vet ikke engang. Jeg sitter fast i en stol akkurat nå. Jeg har den siste her. Må jeg bruke den? Der. Kom igjen! Ja, ja, it's gonna blow. Oh shit. Ok. Der tok vi an kokken en gang for alle opp, ja. Take care of the chef. Nå skal vi drepe den. Dette her blir voldelig. Hva skjer nå? What is happening right now? What? Han har vært homo hele tiden. You really forgive me? Even for the war? Your family really loves you, Octopus.
I not bother you again. Honey? Yeah. Searchlet. So, this news will take some getting used to. But I was imagining much worse. Hmm. But next time, tell me 10 years earlier. Wait a second. If that is an octopus, then where did me and Stacy come from? Det var det jeg lurte på. Men, seriøst. Oi. I had a hard time maintaining my suspension of disbelief. Yay, dette var slutten, ja. Fett. Jeg vil gå bak. Ja, det er kokken. Oi, hvor skal du da? The book was better. The book was better. Åh, kan jeg gå ut her? Jeg kunne det. Ah, hva nå? Ah, ok, så det ser ut som det var hele spillet. Ok, ja, men det er interessant. Ja, da har jeg rundet hele Octodad. Det har vært gøy i spill. Litt for vanskelig, egentlig. Det var litt sånn vanskelig. Men veldig gøy. Husk å trykke liker, og foreslå flere spill som jeg kan spille på kanalen. Så snakkes vi neste gang. Ha det bra!